Htela bih do železničke stanice. Jeg vil til togstasjonen. Htela bih do aerodroma. Jeg vil til flyplassen. Htela bih do centra grada. Jeg vil til sentrum. Kako da dođem do železničke stanice? Hvordan kommer jeg til togstasjonen? Kako da dođem do aerodroma? Hvordan kommer jeg til flyplassen? Kako da dođem do centra grada? Hvordan kommer jeg til sentrum? Trebam taksi. Jeg trenger en drosje. Trebam plan grada. Jeg trenger et kart. Trebam hotel. Jeg trenger et hotell. Htela bih iznajmiti auto. Jeg ønsker å leie bil. Ovde je moja kreditna kartica. Her er kredittkortet mitt. Ovde je moja vozačka dozvola. Her er førerkortet mitt. Šta se ima videti u gradu? Hva er det å se i byen? Idite u stari grad. Gå til gamlebyen. Napravite kružnu vožnju gradom. Dra på sightseeing i byen. Idite do luke. Gå til havna. Napravite obilazak luke. Dra på båtsightseeing. Koje još znamenitosti postoje? Hvilke severdigheter finnes det ellers?